Jeg synes det er kjempedumt at faren din, Jesse og Sofia, for uten oss. Ja, men vi så jo ganske lenge også da. Du har noe rett i det her da. Men vi kan ta en tur sammen. Ja. Sammen med Amigo Silver. Du er så heldig å ha din egen hest. Her låner du denne bare på rideleiren. Ja, tenk at du til og med er fri. Du får jo helt masse. Kom igjen. Vi skal dra. Wow. Bra, Barklin. Å, takk. Jeg liker dette stedet veldig godt. Skjønner jeg, det er kjempefint her. Det er dyr også. Ja, det er det som er så bra med dette stedet. Jeg forstår. Hei, se deg. Ja, det er en hest. Jeg vil ha min egen hest, så jeg prøver meg. Det var ikke med deg, tøv. Bare vent ikke, jeg må bare finne i deg. I veggen. Jeg fant den i veggen. Så. Jeg går og prøver å få tak i den hesten. Heide. Heide, gutt. Kom da. Oi, skal den hoppe over vattnet? Wow, den er kjempeflink. Wow, du. Wow. Ja, nå. Jeg sa jeg vil ha meg hest, og jeg vil ha meg hest. Det er sånn. Tenderball. Kanskje så heter det. Det må være en appelose. Kom igjen, tenderball. Så, jeg har bestemt for at den skal hette tenderball. Wow, for et fint navn. Ikke sant? Se, min lille. Wow, det er fint. Å nei! Tønderbarn! Nei, tønderbarn! Den drar nå. Tullbolta. Et tullbolt. Kom hit. Sånn. Vi må ta den igjen. Ja, det er fort. Sånn, jeg må få den med å si det. Hei, Lisbeth, jeg lurte på om jeg kunne ha en hest her. Lisbeth. Ja, det kan du vel. Ja, hvorfor ikke du får lov å ha en hest her? Bare du sier fra til faren din. Ja, det er greit. Jeg skal si fra til faren når den kommer hjem fra turen. Så. Hvordan? Det er en hingst. Jeg har kalt den opp Thunderbolt. Og så. Så er den liksom litt vill på en måte. Her er den. Han er helt våt.
Ja, han med uheld datt uti. Ja. Ja, det går helt bra. Bare han ikke lager noen problemer for hestene mine. Det skal han ikke, lover. Ja, det begynner å bli sent. Håper for faren din og den kommer tilbake da. Det gjør jeg jo. Jeg må sette inn alle hestene. Ja, du bør legge deg du også. Ok, god natt. God natt, June.